Mitt perfekte øyeblikk I en konkurranse når jeg står på skive 1 og klarer å skyte 5 treff rett ned og gå ut I ledelse. Det et øyeblikk som man alltid ønsker å oppnå. Immersion in the moment. Det jo ja, at man totalt oppslukt I øyeblikket. Ja, så jeg blir totalt oppslukt I øyeblikket når jeg på skytinga, og det ser man på øynene mine at jeg blunker ikke på det hele oppholdet jeg stirrer på blinken, og da jeg min egen boble og min egen verden, og det eneste som handler om å treffe blinken. Fra utøver til utøver. Hva det som inspirerer deg aller mest?